Nè. Kita kan Ja. Og så Coca-Cola kan inn, Fanta kan inn. Appelsin, fantasi. Mango silo. Coca-Cola si. Og så hikker i tårnen kan Sukker er Ja. Coca-Cola med sukker er sier. Gemmer kan inn. Ja. Tissemora Ja. Jesus ikke passer på. Ja. Og så alle tre er fint opp. Ah. Og så kan man ka zung-zung i stad. Ja, to, Filip, to. Og så det er veldig fine i tårnen. Ja. Så vi heiser og så stå opp. Ja. Og så da vi hele tiden og så ser i vannet. Og så vannet er fine, og alle husene er fine også. Ja. Og da alle... Og så vi klart å se oss hus ifra den der tingen. Ja. Kikker den. Ja. Ja, og så vi ser på det lyse huset, men det er ikke skikkelig husene. Men så vi skulle jo prøve å slå opp der, men det er ingen faktatingene. Så nå, vi er ferdig. Og så her er det veldig gøy å være. Ja.